Da tror jeg vi live. Kan jeg få en tommel opp fra dem som skal presentere, hvis dere hører oss? Ja. Yes, supert. Nei, men da er vi i gang. Velkommen til møte i grønn anleggssektor. Dette er del 2 av en serie som... Det er ikke opp til oss. Vi har litt problemer med nettet her. Jeg hører deg veldig fint. Ble det veldig stille her nå, eller? Ja, jeg tror vi har mistet grønn anleggssektor. Ja, ah, ja, det var fint. Så vi får vente til Moni. Da hører dere oss nå. Ja. Vi hører dere. Så om vi kommer oss tilbake. Det ser ut som det har vært noe trøbbel med nettet her så i det siste. Da håper jeg hører opp oss nå. Jeg beklager, det ser ut som vi har noe problemer med nettet her. Så jeg skal prøve å fatte meg i korthet. Hører opp oss, dere som skal presentere, kan ikke gi oss en tommel opp hvis dere hører oss? Hører bra. Kjempebra. Da muter vi alle, så skal jeg ta. Velkommen til grønn anleggssektor. Beklager så mye. Vi datt ut der. Vi har hatt litt problemer med SINTEF-nettet i det siste, så jeg håper at det holder seg nå. Del 2 av avfall i anleggsbransjen. Her er en serie. Vi har fått veldig mye gode tilbakemeldinger på dag 1, og vi gleder oss til dag 2 på dette temaet. Da kan vi ta neste slide. Dagens program er... Jeg skal bare repetere litt informasjon som vi delte sist om nettverket. Så skal vi høre fra Naomi i Statens vegvesen. Manju fra Statistisk sentralbyrå og Sverre fra MEF. Og så skal vi også få en videopresentasjon fra Implenia før vi tar en liten diskusjon til slutt. Da går vi til neste. Så
oppstarten på nettverket. Grunnen til at jeg tar dette her nå at vi kjører et åpent nettverk nå fram til januar 2021, og da vil vi lukke nettverket på nytt, og da vil vårt medlem, da vil innholdet bli eksklusivt for våre medlemmer. Men som sagt så tror vi at den beste måten å rekruttere nye medlemmer på er å la dem ta del i det som foregår, og vi har allerede fått henvendelser fra mange som ønsker å ta del i nettverket som fullverdige medlemmer fra med januar neste år, så det setter vi stor pris på. Men det vi trenger fra dere som har vært med tidligere også, er en slags bekreftelse på at dere ønsker å delta videre, og legg gjerne med en fakturaadresse og nevn til meg hvem som skal stå på e-postlista, sånn at dem i deres organisasjon kan få den informasjon som vi deler. Da. Og det er ikke noen begrensninger på hvor mange dere kan ha på e-postlista, og det er ikke noen begrensninger på hvor mange fra deres organisasjon som kan delta på de forskjellige samlingene. Priser og sånt for medlemskap det finner dere på våre nettsider, Grønn anleggssektor, så bare google det, så er det første som kommer der. Så ta en titt på det, eller så bare skriv eller ring til meg, så skal dere få svar. Jeg nevnte sist SIKO Norsk Veileder. Jeg gjentar det fordi at jeg vet at SIKO er av stor interesse for våre medlemmer, men der er Grønn Byggallianse inn i en prosess på å få på plass en prosjektleder som skal være en prosessdriver for å få utviklet Norsk Veileder. Og dette blir ikke en norsk SIKO, men det blir et støttedokument som skal gå til som skal følge, kan du si, det verktøyet. Og det her dokumentet skal ta for seg blant annet litt sånn litt konflikter som er med norsk lovverk kanskje, og så en del ting som er viktig å legge merke til for norske SIKO-sertifiseringsløp. Videre program for høsten 2020. Det er, jeg har lyst til å nevne det, allerede om to uker så skal vi ha fokus på det som går på CCS og betong. Der har det kommet nyheter fra Brevik, og det blir veldig spennende å høre fra dem direkte. Litt mer om statusen i dette prosjektet og hvordan dette påvirker betongproduktet. Og når vi kan begynne å regne dette inn i våre miljøregnskap. Vi skal også høre fra Statens Vegvesen, og vi skal få et innslag fra Nye Veier denne dagen. Og det kan jo også hende at vi utvider agendaen her med et punkt T. Jeg skal sende ut en oppdatert agenda om en ukes tid, tenker jeg. Noter dere at tidspunktet for dette seminaret er klokka 12 og ikke klokka 9, sånn som det har vært de siste gangene hos oss her. Og så er det veikartet. Det har jo vært en jobb som har pågått ganske lenge i nettverket. Der har det vært flere runder, og vi tenker å presentere det første kan vi si, endelige utkastet da, hos alle som har lyst til å være med på det 1. desember, og da tenker vi å starte klokka 9. Her vil det komme mer informasjon og en agenda senere. Så er det våren 2020. Der skal det egentlig stå 2021, men det som er viktig er at dere gir oss tilbakemeldinger på hva slags tematikker dere ønsker at nettverket skal ta opp. Det nettverket her er jo deres nettverk, og de temaene vi skal snakke om er aller, aller best når det kommer fra dere. Og jeg får mye tilbakemeldinger på hva dere ønsker å høre om, og jeg setter veldig stor pris på, og det gjør det lettere for oss å skape en agenda som har høy relevanse for medlemmene. Så send meg gjerne e-post med forslag til et tema som vi kan ta opp utover våren. En ting som falt ut av programmet i dag, og det er avfallshåndtering i SIKO. Jeg vet at, som jeg nevnte, at SIKO er av stor interesse for mange av våre medlemmer. Dette tenkte vi skulle ta opp igjen i januar, men da skal vi ha en litt annen format på det. Det vi gjør da er rett og slett at vi har en liten sånn rundt bordediskusjon med dem som har erfaring fra å håndtere SIKO-sertifisering i Norge. Så vi skal prøve å få med oss en 2-4 stykker, og så kjører vi rett og slett ikke nødvendigvis en presentasjonsrunde, men en diskusjon rundt hvordan SIKO håndterer avfall for å rette fokus på det spesifikt. Og det kommer i januar. Andre tema, det er opp til dere som sagt, så send meg gjerne e-post og ring meg gjerne hvis dere har forslag og tanker om ting som dere ønsker å se på agendaen. Yes, da går vi videre. Da skal vi få høre først fra Naomi. Tittelen er avfall fra anlegg, så da skal vi koble opp på Naomi her.
Naomi, kan du bare dele skjermen igjen? Ja. Skal vi se. Jeg måtte bare få rett skjerm. Ja. Sånn, da tror jeg, håper jeg at dere har, dere ser. Ja. Jeg er da Naomi Pearson. Jeg jobber i Statens vegvesen og sitter da på utbygging på avdeling kontrakt og marked. Men kommer fra stort anlegg. Har vært fagansvarlig på E39 Svegatjørn Rådal i Bergen. Og det vi ser på forsiden her, det er da vårt gigantiske deponi, vårt nyetablerte fjell i Bergensområdet, som er jo en måte vi ikke synes det er så veldig kjekt å måtte håndtere steinen vår på, men sånn er det tidvis. Så det er jo i dag avfall, og det er litt det vi snakker om. Jeg kommer litt tilbake igjen til masser som avfall da. Jeg skal først snakke litt om mål og strategier vi har i Vegvesenet. Vi ser om vi får denne til skifte sider. Sånn, ja. Ja, og vi har disse målene her gjelder både på internt og til entreprenørene våre, da. Eller som vi skal videreføre til entreprenørene våre. Og det er at vi skal stille miljøkrav til både produkter og leverandører. Og vi skal selvfølgelig da se på avfallet vi produserer og redusere mengden av denne avfallsmengden. Og så skal vi alle sammen kildesortere, og det gjør jo selvfølgelig også da entreprenørene våre. Og så skal alt avfall ha en forsvarlig sluttbehandling. Og vi skal til enhver tid trå i samsvar med gjeldende regelverk. Og så har jo vi da som Statens vegvesen også en påse plikt overfor entreprenørene å følge opp at de faktisk også følger regelverk da. Det kommer også litt tilbake til hvordan vi kan gjøre det. Ja, og så har vi også dette her med miljøsaneringsforskrivelser som vi skal lage. Og da er det i all hovedsak vi i Vegvesenet som utfører den før entreprenøren. Dette kan jo bli litt annerledes når man snakker om totalentrepriser. Her kan jeg se for meg at den kanskje også må gå over til. At det også blir da lagt til entreprenøren i forhold til hva en har av informasjon på det tidspunktet da. Litt avfallsstrategier, det er jo denne her avfallspyramiden. Det er mye av de samme tingene som går igjen her, men altså det er jo da viktig å hindre at avfall oppstår, og at vi stiller krav, og at vi gjenbruker det som vi kan, og utnytter både til, altså da, til ombruk og materialgjenvinning, eller til da minst gunstigste, men likevel bedre enn å bare kaste til energigjenvinning. Og så skal alt avfall som da på en måte ikke kan gjenbrukes, det skal leveres. Ja, og så litt sånn generelt hvordan vi jobber utover dette, og litt sånn, det er jo at vi tar jo deltakelse i grønn anleggssektor som vi er med i dag, og så har vi jo deltakelse i NHP-nettverket, altså Nasjonal handlingsplan, som Sara skal si noe litt senere. Vi er involvert i kontrollordningen for asfalt, og vi har deltakelse i CEDAR, både i 2020 og som da går på altså resource efficiency and the circular economy, som går veldig mye på dette med sirkulær økonomi, som da igjen på en måte handler om gjenbruk og både avfall og masser. Og ja. Og så har vi også CEDAR fra 2017, som er nye materialer, som har sett både på litt innenfor dette med livssyklus i forhold til asfalt og kaldresirkulering. Ja, og noen flere, i hvert fall en ting til som de har sett på. Ja, det er i forhold til implementering av fiberprodukter i asfalt. Og så har vi da, som i forhold til disse massene som jeg nevnte, så er vi jo med i noe dette som heter tverrsektorielt prosjekt om disponering av jord og stein som ikke er forurenset. Det er ledet av Miljødirektoratet, og vi skal da se på hva er utfordringene våre
Hva kan vi gjøre for at vi blir flinkere til å gjenbruke steinen vår? Og for vi ønsker jo alle sammen at ressursene våre skal bli brukt og ikke bare deponert. Så arbeider vi generelt internt i forhold til dette med å med sirkulær økonomi, som også da kommer igjen på dette med gjenbruk, men også med klima. Og disse tingene henger jo veldig sammen i forhold til bærekraft. Så har vi hatt andre prosjekter internt som er litt av eldre, noen av de er litt eldre. Dette er gjenbruksprosjektet som vi har hatt gående fra 2002 til 2005. Og så har vi også hatt noe gjenbruk på prosjektet sitt av varige veier fra 2011 til 2014. Der har det på det siste der har det vært mest fokus på det på betong. Og så har vi nå et gående nå fra 2019 til 2021 som er bruk av rejuvenatorer i asfalt, som da skal på en måte forlenge, man ser på muligheten for å forlenge asfalt. Levetid. Ja. Og så har vi tilrettelagt gjenbruk i håndbøkene våre, blant annet håndbøk N200, som da gir oss muligheten til gjenbruk av både betong, asfalt og blandingsmasse. Også i R61, som er da prosjektstyring, nei, prosesskoden hos oss da, som er kontraktene våre da. Og så ser vi nå på litt på forbedringer i vårt interne kvalitetssystem for å få bedre fokus og gjennomføring av våre mål. Og så har vi også fokus på kontraktene våre da, og at vi ser at vi må også bli flinkere på dette med å få litt standard, kanskje litt bedre standard beskrivelse her da. Ja, og så viser jeg bare litt grann hvordan avfallet ser ut, altså dette er bare da entreprenørene våre sitt avfall. Ikke vårt eget avfall som inne i denne og viser litt fordelingen av avfallet vårt da. Vi ser jo at forurensede masser hos oss er en stor, i hvert fall i år har det vært en veldig stor andel av avfallet vårt. Det utgjør store mengder. Men så har vi også på grunn av drift og sånn, så har vi også snø, som altså er da den andre store avfallsfraksjonen vi har. Og ellers er det litt forskjellig her. Den som heter rene masse her, den er nok ikke representativ for generell rene masser, for vi har ingen, vi pleier ikke å føre rene masser inn i avfalls her, så jeg er litt usikker på hva den fraksjonen har inneholder. Hadde vi hatt mer rene masser her, så ville jeg tro at den var langt over også forurensede masser, hvis man hadde talt med de som avfall, sånn som det egentlig er i dag da. Og så har vi da sånn helt her nede så har vi betong og trevirke som også er store fraksjoner. Skal vi se. Ja, og så skal jeg si litt om krav i kontraktene våre. Vi har jo krav om at alt avfall skal leveres selvfølgelig til avfallsmottak, som da er godkjent av forurensningsmyndighetene eller på en annen måte lovlig. Alle prosjekter skal ha avfallsplaner. Og så setter vi krav til at vi skal ha en sorteringsgrad på 80%. Og det ser vi at det har ikke entreprenørene noe problem å overholde. Stort sett er den sorteringsgraden også høyere enn 80%. Og så har vi selvfølgelig klart krav til at farlig avfall skal deklarere seg elektronisk. Det er et krav til uansett. Og så har vi krav til at vi skal ha basiskarakterisering og dokumentasjon på at det blir gjort. Og så i tillegg så skal entreprenørene da rapportere alt avfallet sitt inn i et program som vi har hos oss, som heter ELRA. Og så er det da vi som skal rapportere videre til Manjo, til Statistisk sentralbyrå. Og så oppfordrer jo da kontraktene våre til gjenbruk, så lenge dette da er fritt for miljøgifter. Og så liksom da jeg håret til anleggsavfallet, så ser vi jo at det er vel ingen entreprenører i dag som ikke sorterer avfallet sitt. Det er jo lønnsomt også for entreprenøren. Hadde de levert alt som restavfall, så får de bare en ekstra regning for de må mottake rett og slett sortere det for dem.
Men selvfølgelig, vi finner fortsatt avvik og, og mangel på kunnskap i dag fortsatt. Det gjør vi, både på farlig avfall og på vanlig avfall og avfall på veier, så det finner vi. Og der kommer vi inn på vår byggherren sin rolle, som med påseplikt. Og her viser jeg bare skjemaet som, sånn som det kan se ut, og det som blir levert til oss da, altså oversikt over avfallet vårt da, som vi entreprenørene leverer til oss. Og da er det vår påseplikt å se at å ha kontroll over avfallstrømmen, at, at entreprenøren har alt fra en avfallsplan til at det leveres, det faktisk leveres, et dokumentert levert til et mottaksanlegg. Så her kan vi ta stikkprøver som, for eksempel, det er ikke sagt at vi gjør dette i alle prosjekter og at vi gjør alle disse kontrollene, men det er eksempler på ting som vi ser på. Det er at det er levert en avfallsplan, at det sorteres i tråd med avfallsplanen, at det stemmer overens, at merkingen ute er god nok, og at sorteringen er utført rett. Og at ikke minst dette med fokus på mellomlagring er forsvarlig. Og det gjelder også da spesielt i forhold til masser som er forurenset. Her er det jo viktig å følge opp det også. Og så har vi også fokus på dette med farlig avfall. At det er egne konteiner, at dette står tørt og ikke utgjør noen fare for spredning. Ja, så det er sånne ting som vi ofte ser på, og at de selvfølgelig leverer basiskarakteriseringen, og at de faktisk har levert dette, at det kommer dokumentasjon på det, enten i form av veielapper eller en månedsrapport fra, fra avfallsmottaket. Da. Og så er det sånn at når vi da oppdager feil på avfall eller entreprenøren, så sender vi også en sånn rapport på uønsket hendelser. Så noe som vi da forkortet som RH, og det er vel entreprenøren i hvert fall godt kjent med. Og disse vil da komme inn til oss som en statistikk på hvor mye har vi i de forskjellige områdene i forhold til avvik på avfall. Så det har vi også da en mulighet til å følge opp. Hvis det er veldig høye tall, så har vi også da muligheten til å følge opp hva som skjer. Eller totalt manglende tall. Det kan være flere grunner, for det kan være at det rett og slett ikke prosjekter som foregår på øyeblikket i det området, etc. Så det betyr ikke nødvendigvis så veldig mye, da. Men det er i hvert fall sånn vi følger dette opp, da. Så har jeg lyst til å si litt om ting vi har fått til i forhold til dette med gjenbruk, og det kjenner jeg nok entreprenørene våre som gjør gjennom. Asfalt er vi jo blitt kjempegode på. Her bruker vi jo alt, all asfalten vår, så det er også krav i kontrakten vår. Alt skal leveres til denne kontrollordningen for asfaltgjenvinning. Med mindre det selvfølgelig da er snakk om gammel asfalt som inneholder skjære. Da må det håndteres på annet vis. Og så har vi også stilt nye krav om at det skal være EPD-er for asfalt, og det vil jo da være gunstig for entreprenøren vår, for dette vil gi en god CO2-besparelse her, så her ser vi jo kanskje at, også at dette vil øke fremover nå, enda større, som medfører enda større gjenbruk av asfalt. Og så har vi også da at asfalt det kan også gjenbrukes i veioppbyggingen vår også da. Og dette er jo et landsdekkende system som, vi, som fungerer veldig godt. Her har vi virkelig fått det til, tenker jeg. Og det er ikke bare takket veivesenet, det her er jo alle i næringen som står bak dette. Da. På betong så har vi jo gjort en del undersøkelser og viser jo at, eller prøveprosjekt viser jo at betong faktisk med god kvalitet kan være et bedre alternativ til sprengstein i veioppbyggingen. Da fordi at man ser at over tid så kan man få en mer stabil, altså at veien får en bærekapasiteten blir altså da, og fastheten den øker over tid uten annen tilsetning enn vann. Sånn at her kan betong være et kjempegodt alternativ, selvfølgelig så må dette da være rent og risikovurdert. Og her er det også det som jeg nevnte tidligere, så lenge resirkulerte materialer i form av knust betong, men også her blandet masser, altså andre løsmasser, for eksempel stedlige masser, så lenge de tilfredsstiller regelverket for at de regner, etc.,
Och krav till alltså den tekniska kraven är där för att det ska kunna ha bara kapacitet, så är det att det här är massor som kan brukas både i förstärkningslag och bärelag. Här är det lite forskjellig hur du kan bruka det i förhåll till vägen sin klass, alltså hur mycket trafik det går här då, på de, vilken väg du kan bruka det där i vilket lag. Men där är alltså öppet för det i våra handböcker. Så ska jag gå med lite in på plast. Här går vi lite över ifrån anläggsavfall plötsligt och lite grann, för jag ser där ett tema som blir vi stöttar stadigt blir utfordrat på. Men i förhållande till anlägg så är det plastfiber som kanske är den största, eller i alla fall har varit den största utfordringen med avfall hos oss, som vi inte har kontroll på, som har varit en uheldig, som lätt har spredt sig. Och det, nu har vi då slutat att bruka plastfiber och gått helt över till att bruka stålfiber. Men så har vi fortsatt dessa tänderna igen som är i plast, och där är det fortsatt en utfordring. Jag vet att det har varit prat om att det har varit satt på lite forskjellige, och så ska vara bättre nedbrytbar plast etc. Men här också är det viktigt att kvaliteten är så pass god att vi inte, det uppstår någon fara. Och så har vi också satt på detta med, alltså, det stöttar stadig många som bankar på dörren våres och så spör om vi kan bruka gjenbruksplast i asfalt. Och vi har väl egentligen lagt oss i världen på en ganska restriktiv linje här, för det är att plast är inte plast. Det är en viss kvalitet på det, den plasten som är brukt i asfalt. Så att man kan inte lätt bara bruka vad som helst här. Så här är vi absolut öppen för det, hvis man finner lika goda alternativ. Men där är en del utfordringar också detta med i förhåll till SOA, alltså hälsa och hälsa och miljö, för det att där med uppvärmning av plast så kan man få avgaser etc. Så här måste man, det måste vara goda kvalitetsprodukter, och det är ju sådana som man ska gjenbruka asfalt, att det erstatter det man har fra før. Och så har man prövat ut lite som forskjellig. Här visar där brukt gjenbruksplast i støyskjermer, och man har prövat att bruka finna alternativa metoder för gjenbruk av däck, men det har inte varit någon succé. Det har väl egentligen varit mycket på grund av utfordringar med både spredning men också med innehållet, alltså miljögifter etc. i däck. Och så har vi närmare kort att det med brötestickan, och ser jag att vi prövar ut flera sorter här. Vi brukar mest plast, det gör vi, och det är också för att de ger bäst synlighet och de har bäst varighet. Men vi har prövat ut nya material som både furupil och bambus och recirkulerat plast. Så kanske på sikt så blir vi också flinkare där. Ja, mikroplast för vad har jag inte tänkt att säga något om, för det tänker jag ett helt eget tema, men det är ju något vi jobbar med. Och vi ser ju att våra rensemetoder ser ut till, alltså dagens rensemetoder som finns, ser ut till att ta väldigt mycket mikroplast också, utan att jag kan säga det med säkerhet, siden forskningen är långt ifrån färdig. Så kommer jag tillbaka till det här med massa. För här ser vi ju nog att vi är ju kanske inte flinke nog att gjenbruka massor. Här är ju exempel jag visste helt i starten, ett gott exempel på det deponi där har vi kanske vi bortemot nästan 2 miljoner kubik stein som ligger, som helt säkert kunde varit brukt till något mer förnuftigt, även om man här då har får ett bruk av det här då, på detta massadeponi vi har då. Men jag ser att här är det tidlig nog planläggning som är en utfordring, och inte minst att det här med att planlägga på tvärs av projekter och aktörer för att få gjenbrukt de stora mängderna sten som gärna kommer samtidigt, och speciellt när man har flera stora projekter som går parallellt. Men så är det också detta här med rätt kvalitet för gjenbruk. Vi har krav till att våra vägar ska stå och inte bli bulkade och vad som helst. Det vill säga att vi kanske brukar vad som helst stein till att bygga upp våra vägar. Och det vill säga att har vi
områder som har veldig dårlig kvalitet på bergartene, så er det ikke sagt at vi kan gjenbruke dette bygget på egen vei. Og da vil det ofte bli et problem at vi har overskuddsmasse, men vi har gjerne for lite gode masser, som også da genererer, som kan være god nok til utfylling hvis man ikke skal, altså, men ikke i på en måte bærelagene og forsterkningslaget til veien. Og så er det dette gjenbruk er ikke alltid det billigste alternativet. Det er kanskje samfunnsnyttig, men entreprenørene våre skal jo også på en måte få dette til i praksis. Og dette krever ofte at man har planlagt mye bedre, både på planleggingsnivå, men det også krever mer entreprenørene våre, for dette krever at vi har plass, muligheten til å sortere, etc. for å ha rette kvaliteter som ligger og blir lagret. Og det igjen går jo på at da må man ta mer areal, etc. Og det blir litt mer plunder og heft. Ja, også er det dette her med at i dag så gir ikke lovverket vår åpning for mer enn lagring av, masse, altså av avfall i mer enn 3 år. Også er det dette med kontraktsformer og anskaffelsesregelverket. Det kan også påvirke. Det kommer an på hvordan vi skal jo på en måte la entreprenører våre ha en viss frihet til å komme med gode løsninger. Setter vi for strenge krav til akkurat hva de skal gjøre og for mye føringer, så kan dette på en måte bli, fort bli et problem. Og så er det 2 andre ting som er også en stor generator til overskuddsmasser eller masser som da blir deponert. Og det er dette her med det som vi kaller infisert, altså jord som inneholder fremmedskadelige arter. Eller frøbank, som er en utfordring i forhold til dette at det da vi ikke har lov til å spre. Og da kan ikke vi nødvendigvis bruke dette, ta det vekk fra et sted og lage det tilbake til et annet sted, for da sprer man. Og gode måter for å få friskmelt jord på. Jeg ser vi her i Bergen har nå endelig fått et sted man kan levere jord til varmebehandling, og da får man da ren jord tilbake. Og så er det dette med forurensede masser, det viste jo dere i statistikken vår, så det er en stor fraksjon. Så her trenger vi også mer muligheter for å kunne levere forurensede masser til behandling, som vi kan få flere rene fraksjoner ut, enten ved sortering og gjerne med vask. Da er jeg på, helt på slutten her. Litt sånn, hva skal til for at vi skal bli bedre her? Og det faller jo oss, absolutt på oss byggherre. Vi må tenke gjenbruk tidlig nok i prosjektene og i alle prosjektfaser. Både på dette med materialvalg for å velge rett som skaper minst mulig avfall. Og dette med hvordan vi kan gjenbruke. Dette gjelder både på der vi skal rive ting, men også i forhold til massene våre, for massene våre er nok den store avfallsfraksjonen vår, den absolutt største. Og så er det dette med at vi må være flinkere til å skrive konkrete krav i prosjektene våre, så stille altså mer spissete krav til gjenbruk og avfallsminimering. Så ser jeg også at vi har et rom for å forbedre avfallsstatistikk, og her vil nok Statistisk sentralbyrå være veldig enig. Det vi får ut i dag er vanskelig å få god statistikk på. Det er vanskelig for oss å se hvordan vi da kan forbedre oss. Her har vi nok noe å hente. Og så tror jeg kanskje også at vi må se på kanskje litt sånn ressursbanker på dette med overskuddsmasser. Eller registrering, registre der vi kan registrere overskuddsmasser. Sånn at andre prosjekter kan på en måte se at her er det masser til oss. Vi kan melde behov. Eller kanskje en bank der du kan bare melde behov. Altså, egentlig da, og så må det være liksom føringer og krav til oss på at vi må kanskje ha regionale planer eller krav til at det skal planlegges litt i forhold til prosjekter på tvers i regionene, sånn at vi ikke setter i gang 4 store prosjekter som har overskuddsmasser samtidig. Og så må det bli liksom mulig å ha økonomisk gevinst på gjenbruk, for jeg ser at det også kan være en hindring, at vi rett og slett det blir for tungt fremdriftsmessig, for vi har krav til super fremdrift. Og skal man ha god gjenbruk, så krever det kanskje både tid og areal. Ja, da sier jeg takk for meg.
Eller om det var noen spørsmål vi skal ta nå, eller? Du, skal vi se om du skruer av mikrofonen din nå? Der ja. Nå tror jeg det var litt ekko her. Jeg tror vi skal, det har kommet inn flere spørsmål til deg, Naomi, men jeg har lyst til å gi ordet til Manju, for jeg vet at hun skal videre til et nytt møte. Så kommer vi tilbake til spørsmålene som har kommet inn til deg, Naomi. Manju, er du klar? Kan du slutte å dele, og så Manju, kan du dele skjermen din? Ja. Ja. Kjempebra. Ja, super. Ja, lyder bra det dere ser presentasjonen. Ja, men vi ser, jeg vil bare si at vi ser notater også. Aha, men det jeg har ingen notater. Så vi får... Ja, men det greit da. Mm. Ja, så det går fint. Jeg heter Manju, og jeg jobber i Statistisk sentralbyrå og jobber med bygg avfallstatistikk, kaller vi, fordi vi mangler anleggsavfall fortsatt. Men jeg har valgt navnet bygg og anleggsavfall, fordi det er målet at vi får det til. Så jeg tenkte å fortelle litt først om... avfall fra byggeaktivitet som vi publiserer nå. Også liksom bakgrunn og kort om metode, også usikkerhet og mangler i statistikken, og også anleggsavfall der vi jobber nå med kartlegging av datakilder. Byggavfallstatistikk er en årlig statistikk, og vi har tall på nasjonalt nivå. Jeg er fordelt på materialer, sånn avfallsfraksjoner, aktivitet og behandlingsmåte. Jeg får mange spørsmål om har vi statistikk på fylkesnivå, noen ganger får vi spørsmål om har vi statistikk på kommunalt nivå. Men på den data tilgang vi har nå, er det umulig å lage den på sånn detaljert nivå på fylkesnivå eller kommunenivå. Og da snakker jeg om bare bygg avfallsstatistikk. Og den statistikken er jo viktig, og vi mangler anleggsdata, det har jeg nevnt, fordi den går jo i avfallsregnskapet for Norge. Og vi rapporterer på bygg og anleggsavfall så på rammedirektivet og også Eurostatsforordning for avfallsstatistikk. De dataene vi henter er etter statistikkloven paragraf 2.2, plikt å gi opplysninger, og det er det liksom vi baserer oss på. Og vi prøver samtidig at det, vi ikke øker oppgavebyrdet på de som sender inn data, så prøver vi å liksom så kontakte de på sånn overordnet nivå, der det rapporteringsplikt allerede eksisterer. Og så trenger vi liksom at datastrømmen fra år til år ikke varierer den dataen leveres til oss hvert år. Slik at vi ikke, det kan ikke være på frivillig basert. Det er, ja, det må man ha liksom kontrakt med, avtalen med de som rapporterer data til oss, så vi får de samme dataene fra år til år. Nå har jeg nevnt avfallsregnskapet, altså å prøve å fortelle at vi publiserer forskjellige avfallsstatistikker, og avfallsregnskapet på en måte er en paraplystatistikk for alle disse statistikkene. Vi har statistikk på husholdningsavfall, farlig avfall, industriavfall og undersøkelse som vi kjører hver 5. til 6. år. I mellom år estimerer vi tallene. Så har vi avfall fra tjenesteytende næringer og avfall fra byggvirksomhet, og der mangler vi anleggsavfall. Så nevnte Naomi asfalt-KFA, og det tenker vi får asfalttallene derfra, og det er derfor
avfallsregnskapet inneholder litt mer avfall på bygg- og anleggavfall enn byggavfallstatistikk. Fordi jeg får ikke bruke det i min statistikk eller byggavfallstatistikk, fordi det, jeg har ingen anleggsavfalldata der, men der på avfallsregnskapet det publiseres sånn, ikke på et så detaljert nivå, så de kan jo sette inn totalt tall fra KFA, men jeg trenger mer detaljering på byggavfallstatistikk hvis jeg skal ha anleggsdataene der. Statistikken på byggavfall baserer seg på sluttrapporter til kommunene, som byggherre sender inn for å få ferdig test. Og det gir jo informasjon om avfallsmengde og materialfordeling og også behandling og forskjellig hvilken type tiltak og bygningstype det er. Og der må jeg også nevne at disse sluttrapportene gjelder ikke for nybygg som er under 300 kvadratmeter og rehabilitering og riving som er under 100 kvadratmeter eller har en avfall under 10 tonn. Så vi får ikke alle byggeprosjekter eller små prosjekter der det rives og nybygg og rehabiliteres, så det mangler vi inn i byggavfallstatistikk. Og det tror jeg KVI har skrevet en rapport om, etter hvor mye kan det liksom gå under radaren. Så det er en liten svakhet inn i statistikken. Så byggavfallstatistikk grunnlag blir det jo sluttrapporter fra disse kommunene. Så henter vi areal, fordi vi blåser opp disse tallene på nasjonalt nivå, så er det sånn andre statistikk hos oss, som byggarealstatistikk, strukturstatistikk og matrikkelen, som gir oss informasjon om forskjellige areal, der det er bygningen her, hvor mange kvadratmeter bygg har blitt bygd inn i løpet av året, og matrikkelen gir informasjon om hvor mye revne bygg var det. Farlig avfall henter vi ikke fra disse sluttrapportene. Det kommer fra en statistikk for farlig avfall som vi tenker er mer korrekt, fordi den baserer seg på deklarasjonsbasen. Så der har vi mye bedre tall på bygg- og anleggsnæring på farlig avfall, så den henter vi derfra. Så bruker vi faktormetoden. Den inkluderer alle disse aktivitetene fra bygging og rehabilitering, og også forskjellige type hus og avfallstype. Og det blir 144 forskjellige faktorer. Og den type metode tenker vi også for anleggsavfall, og det kommer jeg tilbake til. Statistikken for byggavfall har jo mange feil og mangler, og det baserer på den utvalget av sluttrapporter vi får, er ikke vi som lager trekker utvalget. Det er det vi får i e-postboksen fra forskjellige kommuner som brukes, og det er ikke mange, fordi det er veldig mye fortsatt liksom leveres til kommunen på papirform, ikke på e-posten. Vi får en kopi av disse avfallsplaner og sluttrapporter som sendes til byggsøker til databasen i Direktoratet for byggkvalitet, den som er lagt ned fra 1. oktober. Så vi får en kopi av PDF-format for disse sluttrapporter. Og det er ca. 500-600 rapporter vi får hvert år, og det tenker vi er veldig liten. Men vi samler data for 4 eller 5 år for oss ha nok datagrunnlag for å beregne disse faktorene og endre faktorene. Og det er tilstrekkelig, men samtidig tenker vi at en utvalg av sluttrapporter kan være fra de aktørene som er på en måte er disse store aktører som har en sånn
form for organisering av sine sluttrapporter og kommunene som har den digitale, bruker den digitale system for rapportering. Så det kan være sånn, ja, en skjevhet der. Så har vi, det har jeg nevnt, at det er kun søknadspliktige rapporter kommer til oss. Det er de som ikke trenger å levere sluttrapporter og avfallsplaner. Det er ikke med i statistikken. Så har vi et rehabiliteringsprojekt. Der har vi ingen tall på areal, og der henter vi tallene fra investeringer i strukturstatistikk, og det lages en faktor på igjen, og der kan det hende at det er vi klarer ikke å dekke alle areal på rehabiliteringsprojekter. Det blir litt sånn at beregnet fra investeringer i strukturstatistikk, så blir det en svakhet. Ja. Så er det anleggsavfall. Den mangler vi i statistikken. Når jeg har tatt kontakt med flere fylkeskommuner og Nye Veier, Statens vegvesen, Naomi har nevnt at vi er i kontakt med dem, og vi får disse rapporter fra LRAP. Og disse sluttrapporter som kommunene får, jeg forventet at fordi både bygg- og anleggsavfall er definert i TEK 17, så er det slik at disse sluttrapportene som kommunene får, også dekker veianlegg. Men det er veldig lite, veldig, veldig lite der det er definert som anleggavfall i disse rapportene. Vi tok kontakt med Oslo kommune, og der er det kanskje 5 eller 6 i løpet av mange 3 til 4 års data vi har samlet. Der er det bare kun 3 eller 5 eller 6 rapporter som var på anlegg. Og da mistenker jeg at det kommer ikke, det er en sluttrapport for disse anlegg kommer ikke via disse kommunenes system i Direktoratet for byggkvalitet, så da får vi ikke disse anleggene med. Så derfor har vi begynt den utviklingsarbeid for å kartlegge og hente inn data, og Samferdselsdepartementet støtter det arbeidet hos oss. Så skal jeg nevne før jeg går videre med hvor langt har vi kommet og hvem har vi tatt kontakt med, er det et gravemasser. Disse rene masser skal ikke med i anleggsavfallsstatistikk. Vi rapporterer ikke til Rostat på renemasser nå, så der har vi, hvis det kommer en statistikk på gravemasser, så må det være helt separat tabell, fordi disse renemassene kan dekke over alt avfallsstatistikk. Det blir mye volym på en måte. Så når vi begynner å se etter statistikk på renemasser, så må det være liksom en separat ting. Kunne inkluderes i statistikken, men helt separat. Men denne gang omgang er gravemasser er ikke, vi etterlyser ikke data på gravemasser. Første omgang har vi sendt forespørsel til alle fylkeskommuner, Nye Veier, Avinor og Bane NOR. Og 4 av alle fylkeskommuner har tatt kontakt. Resten er fortsatt under omorganisering og har ikke fått liksom kontakt med de som er ansvarlige for avfall for veianlegg der. Og Bane NOR og Nye Veier de har jo sluttrapporter fra sine entreprenører, men de har ikke en etablert system der de kunne levere en sånn årlig rapport for avfall til oss. Så de er i gang med, og vi har vært i dialog med dem at hvis de kan etablere en slik system for å rapportere til oss. Fylkeskommuner jeg første gang fikk vite at egentlig til i fjor har de brukt Statens vegvesen sin rapporteringssystem.
Og de tallene vi har fått via LRAP inkluderer også fylkeskommunetall. Det var ikke jeg kjent med, selv om vi har de tallene. Fordi vi får disse tallene på projektbasis. Vi får ikke sånn etter hvilket fylke eller hvilken del av landet det kommer. Så de har ikke etablert systemet ennå, men det vi har initiert samtale med noen av disse fylkeskommunene som har tatt kontakt, at hvis vi kan få til et møte med alle disse som er ansvarlige for avfall for veianlegg i fylkeskommunene, og hvis de har, hvis det kan resultere med en sånn rapporteringssystem. Og det skal være enkelt, og det skal være digitalisert og enkelt å levere data til oss. Så det også liksom i dette arbeidet har fått vite at ikke Tech 17 er det litt mer sånn disse tekniske detaljene som leveres og fra disse veianleggene, men avfall er ikke inkludert. Så det overrasket meg litt, og da er det sånn spørsmål jeg har til anleggsbransjen, at hvor er det sånn rapporteringsplikt? Er det, fordi vi har kontaktet alle byggherre, og vi tenker at de har en system, fordi vi har hatt kontakt med Statens vegvesen og har fått disse filene. Så vi forventer at det er en system som er etablert hos byggherre, og de får disse avfallsrapportene fra alle sine entreprenører. I noen tilfeller gjorde de også, men det jeg fikk vite at nei, Tech 17 er, vi leverer ingen sånn avfallsrapport for sluttet test, eller når vi overfører veier til fylker eller kommunen. Så der har jeg selv spørsmål til bransjen om hvordan det gjøres, hvem er liksom ansvarlig for å ta imot eller rapporterer til diverse etater hvis det trengs, eller er det byggherre som er kun ansvarlig for dette her. Den rapporten vi får fra Statens vegvesen, den inneholder jo hva prosjekt de har, og genererte mengde avfall. Der har vi ingen informasjon om behandling og hvor mye veiene ble bygd eller rehabilitert. Vi kan ikke publisere en statistikk basert kun fra tall fra en aktør. Da trenger vi liksom flere som kommer inn hvis vi skal ha en representativ tall for hele Norge, for veianlegg for eksempel. Og i tillegg, hvis vi går tilbake og prøver på den samme metode som vi har på byggavfall, da trenger vi sånn hvor mye lengde på veiene ble bygd, og hvor mye lengde ble rehabilitert, fordi det kan ha to forskjellige faktorer. Og så kunne man blåse det opp med alt veiene som ble bygd i hele Norge i løpet av året, og rehabilitert, hvis vi finner tall for det. Vi har samtidig etablert dialog med Avfall Norge, som organiserer avfallsinnsamlere og selskaper, og der er det fordi vi henter allerede kunderegister fra tjenestenæringer fra disse avfallsinnsamlere. Er det mulig, liksom, hvor detaljert de registrerer når de mottar avfall? Og hvis vi kunne ha fått en rapportering fra dem, både på mengde og behandling, men samtidig må vi passe på at vi kunne spore opp hvilken næring avfall kommer fra. Fordi jeg har hatt dialog med SCB, Statistisk sentralbyrå i Sverige. De henter nesten fra samme metode, at de henter data fra avfallsinnsamlere og og publiserer tall for hele næring fra 41 til 43 samlet, fordi de klarer ikke å spore tilbake hvilken næring avfall kommer fra.
Og da har de, da kobler de ikke med hvor stor areal den ble bygd, eller hva var grunnen til å generere så mye avfall, for eksempel. Vi kan bygge avfall, vi har detaljert tall, og vi kan gå tilbake og se på hvor mye nybygg ble bygd arealmessig i løpet av året, og avfall relativt hardt gått ned fra år til år eller ikke. Så der har de kun samlet tall fra alle tre næring uten videre detaljene. Så det er det vi prøver å unngå hvis vi får noe data fra kunderegisteret i fremtiden, for eksempel. Kommuner har også anleggsavfall, men vi har ikke tatt kontakt med dem i denne omgangen. Der tenker vi at det skal være neste steg. Der har kommunen rapporterer jo via KOSTRA på forskjellige områder. Er det en, det er liksom, vi må vurdere, er det en bedre måte å få inn tall, eller må vi opprette en undersøkelse etter hvert for kommuner? Så på her tenker vi liksom, vi prøver å få inn tall. Der er sånn regelmessig årlig tall, og der er det lettere for oss å få, hente inn, og lettere for de som rapporterer inn uten å gjøre situasjonen mer komplisert. Og vi skal sende de kravspesifikasjonen til alle som kommer til å rapportere til oss. Og det er stort sett genererte mengder på forskjellige avfallsfraksjoner og behandlingsmetode. Og hvis man har areal på disse veiene, eller lengde på disse veiene, rehabilitert og nybygd, er det veldig fint å ha med, slik at vi kan kunne lage statistikk på det. Og da tenker jeg at vi klarer å holde oss til samme detaljeringsnivå på anleggsavfall som vi har på byggavfall i dag. Det er i hvert fall målet. Så tenker jeg at ja, jeg har i hvert fall fått svar fra der jeg har kontakt med Bane NOR og Nye Veier og disse fylkeskommunene, at selv om det ikke finnes en system, etablert system i dag, så kan fra neste år kan vi håpe på at det er i bedre situasjon, og de kan muligens begynne å rapportere. Men det er, ja, men vi har ikke inngått i noen avtale med noen ennå. Så det var det. Jeg håper det var, det ikke skapte mer forvirring enn. Tusen takk, Manju. Jeg vet du er litt på overtid her, men kan jeg stille et raskt spørsmål, bare et oppklaringsspørsmål. Du har svart på det allerede, delvis i hvert fall, men jeg har lyst til å ta det bare sånn at det er fulgt opp, og det er et spørsmål som har kommet til oss som går, lyder som følger. Når det gjelder fremtidig statistikk for anleggsavfall, vil overskudd av jord og steinmasse, både rene, forurenset og infiserte, inngå i statistikkene, og med spesifisering mengdefordeling av disse tre typer næringsavfall? Vi publiserer statistikk på, sånn fordelt på disse betong, teil og lett forurenset og forurenset masser. Så det blir detaljert, men ikke rene masser tar vi ikke med i statistikken nå. Nei. Disse jordstein og sånt, der det ikke er, ja, lett forurenset eller forurenset. Ok. Og så bare et kort spørsmål her. Det står, hva med avfallsdeklarering.no? Er det noe du kjenner til? Avfallsdeklarering.no? Ja. Nei, jeg har ikke vært borti det. Nei, det er et spørsmål. Det var ikke spesifisert mer enn det. Så jeg bare skulle følge opp med det. Da vet jeg, Manju, at du er nødt til å gå videre. Tusen takk for ditt bidrag. Og det høres ut som det er masse jobb som gjenstår å få på plass her før vi får en god statistikk på det. Men vi hører også at det jobbes med saken.
og at man etter hvert vil få bedre kontroll og kanskje etablere en god baseline for anleggsbransjen ja. På de forskjellige faktorene. Ja, jeg tenker det bevissthet rundt dette her veldig viktig, og at man rapporterer til riktig instans, og så får vi. Vi kan jo lage statistikk kun hvis vi har data, og da tenker jeg liksom metodemessig også data som vi kan stole på, kvaliteten på data også. Hvis det flere spørsmål, dere kan godt sende det til meg på e-post. Jeg skal prøve så godt jeg kan for å svare dette. Det ble litt sånn rask og enkelt gjennomgang, ja. Det er kjempefint. Tusen takk, Manju. Da skal vi gå videre i programmet, og da er det Sverre Huse Fagerli som skal få ordet her. Ja, kan du være så snill dele skjermen din, Sverre? Sånn, eller? Ja, kjempebra. Takk. Vi ser om jeg kan klikke på en siste klikk der. Der, vet du. Nå ser det bra ut. Ja. Så bra. Du hører meg? Ja, all right. Kjempebra. Sverre Huse Fagerli fra Maskinentreprenørenes Forbund. Vi sitter i et nettverk. Det er mange nettverk ute og går. Det vet dere godt om. Nettverket heter Nasjonal handlingsplan for bygg- og anleggsavfall. Den har jo blitt nevnt tidligere av både Statens vegvesen og SSB. Og det er veldig godt å vite. NOP har 20-årsjubileum nå ved juletider. Det er en nettverkssamarbeid mellom alle disse bransjeorganisasjonene og direktorat og hva det måtte være, som har holdt på nå i 20 år, med hovedmål det å fremme kunnskapen om bygg- og anleggsavfall, og ikke minst farlig avfall. Det vi merket på slutten av 90-tallet var at kildesorteringen begynte å ta tak, men farlig avfall, det var det ikke alle som visste veldig mye om. Så der ble det etablert et nettverk, som du ser på skjermen nå, over organisasjoner som ville samarbeide for å sammen finne bedre måter å øke kunnskapen. Det ble nevnt før i dag, miljøsaneringsbeskrivelse og miljøkartlegging har blitt et fag etablert de siste 20 årene. Det også kommer i utgangspunktet fra del av det nettverket her, hvor den behovet for dette her har vokst. Så NHP-nettverket med da masse flotte organisasjoner fra Norsk Industri, Statens Vegvesen, BNL. Vi har også da heldig nok til å ha med observatørorganisasjoner som Miljødirektoratet, SSB, Direktorat for byggkvalitet og ikke minst DFØ, som da deltar aktivt i arbeidsgrupper i nettverket for å gjennomføre utredninger, prosjekter og så videre. Noe av det man gjør i dette nettverket her, det er en nettside som heter byggemiljø.no. Ikke verdens mest omfattende nettside, men allikevel et samlested for kunnskap og veiledere, plakater, hva som kursmateriell som går på det med byggavfall, går med kildesortering, det går på ikke minst detaljkunnskap om farlige avfallstyper man ofte møter på et byggeprosjekt eller et riveprosjekt. En av de tingene vi har merket oss, det er rett og slett, vi snakker alltid om bygg- og anleggsavfall. Det er jo selvfølgelig tema også her i dag. Når vi snakker om bygg- og anleggsavfall, så er det da primært byggavfall fra riving, rehabilitering eller nybygg. Og så er det litt av det anleggsavfallet som ligner. Altså når du skal bygge en bru eller en kulvert eller et eller annet, så er det klart at da skal det støpes noe, det skal armeres og støpes. Da trenger du mye forskalingsvirke. Det blir mye treverk, det kan bli en del stål, det kan bli litt av hvert avfall. Så den type deler av produksjonen, der vil anleggsavfall også komme inn. Vanligvis vil det gjerne bli slukt inn i det generelle regnskapet til de avfallsselskapene som henter dette avfallet, men noe av det er mulig å sortere ut som eget felt også. Vi i nettverket fikk gjennomført en liten utredning, en liten graving i statistikken. I fjor, dette er sånn typisk ting som nettverket driver med utover å lage veiledningsmateriell på flere språk, så er det å lage sånne små, enkle utredninger. Og denne rapporten ligger på hjemmesiden byggemiljø.no, og det gikk egentlig på materialstrømmene. Og det vi egentlig fant ut der var at bygg- og anleggsavfall i prinsippet er byggavfall. Det er jo det som har vært sagt også før i dag.
Det er lite statistikk på akkurat det som går på anleggsavfall. Det her er altså det jeg også tenker på typisk, og jeg tenker på BEA. Det er jo gips og treverk og isolasjon og alt som måtte være fra vanlig byggeprosjekt eller riveprosjekt. Men hva med massene? Nå var det jo litt greit at Statens vegvesen nevnte i stad det med at de har en god oversikt over forurensede masser og slikt. Det er greit nok det, men denne veilederen som kom fra Miljødirektoratet her i 2018, den presiserer jo veldig tydelig at overskuddsmasser, rene jord- og steinmasser som ikke er forurenset, det er også næringsavfall. Og da er jo helt det store spørsmålet som, ja, jeg kjenner at jeg sitter jo nå og representerer NHP-nettverket. Samtidig sitter jeg jo i Maskinentreprenørenes Forbund med over 2000 anleggsbedrifter som er organisert. Og mange av de har jo usedvanlig god oversikt over hva de driver med. De har gode rapporteringer, gode statistikker. De skal vite hva de flytter av masser og hvor det hender hen. Og så har vi også en skog av mange både små og mellomstore bedrifter som ikke har den type oversikt og ikke har den type statistikk for seg selv. Så jeg blir jo litt, på vegne av MEF, så blir jeg litt sånn overrasket over at vi ikke har noe statistikk på rene masser. Vi kan jo ikke ha det sånn at loven sier at rene overskuddsmasser fra et samferdselsprosjekt er næringsavfall, men det rapporteres ikke noe sted. Det går jo ikke an at bygg- og anleggsstatistikken til SSB ikke omfatter næringsavfall i form av rene masser. Og der er jo problemet. Enten så må rene masser ut av regelverket for næringsavfall og inn i et annet regelverk, eller så må du for all del inn i bygg- og anleggsstatistikken. Og da snakker vi ikke om at Norge produserer 12,5 million tonn avfall totalt per år. Altså, da blir det at Norge produserer kanskje 70 millioner tonn avfall i året. Da er det et tenkt tall, jeg vet ikke nøyaktig hvor mange millioner tonn rene masser som blir deponert og ombrukt og gjenvunnet i løpet av et år. Men det er vesentlig mer enn den statistikken som vi opererer med i dag. Det er på en måte et kjernig problem her. Som dette er avfallsregnskapet fra i 2018. Da sier man at bygg- og anleggsvirksomhet står for 2,8 millioner tonn avfall, hvorav ca. 1,8 millioner er fra rent byggvirksomhet, og 1 million tonn er fra anlegg og annet. Men det vi vet er jo også at hadde vi tatt inn det næringsavfallet som da er definert, eller rene masser som er definert som næringsavfall, så hadde jo statistikken her ikke vært 2,8 millioner tonn, men kanskje 35 eller 40 millioner tonn. Og da hadde jo avfallsregnskapet for Norge sett helt annerledes ut. Så enten så må vi jo få inn statistikken for alle rene masser og alle forurensede masser, og få det inn i bygg- og anleggsstatistikken, men så må vi rett og slett fjerne rene masser, få det ikke lenger definert som næringsavfall. Det vi gjør i NHP-nettverket, skråstrekk MEF, det er jo et samarbeid. Altså, vi sitter jo og vet at shit, vi vet for lite. Og jeg snakker med en del medlemmer hos oss, store og små, og noen av de har jo kjempe stålkontroll. De vet jo hvor de kjører hvert kilo av masser fra hvert prosjekt. Mens andre, de har ikke peiling, de vet hvor mange timer de har brukt på jobben, men de aner ikke hvor mye tonn det er. Vi sitter også en referansegruppe til det store prosjektet som Vegvesen nevnte i stad, det der tverrsektorelle prosjektet for rene masser. Der vi hadde et møte i går hvor jeg spilte inn at vi burde få satse litt mer på statistikk, så vi vet hva vi snakker om. Men de mente at det var ikke en del av det prosjektet. Så vi har fortsatt veldig dårlig oversikt over hvor rene masser blir lagt, hvor det blir håndtert, og vi sliter med gode løsninger. Men det er som sagt, det er hverken NHP-nettverket eller MEF får til alene, vi klarer ikke å skaffe de dataene og statistikken selv, så vi samarbeider også selvfølgelig tett med SSB. Vi har hatt innledende møter med Manju og hennes gjeng, og vi jobber akkurat nå med å finne mulige kilder til data. Et eller annet sted må det være mulig å finne dataene sånn at vi kan lage troverdige rapporter på det her, sånn at vi klarer å ta noen beslutninger.
Og det mulig at sluttrapportene fra prosjektene bør lages på en bedre måte. Det mulig at kravene der for vage og litt for store forskjeller regionalt sett. Det vi tenker at fordelen med god statistikk, det gjelder blant annet virkemiddelbruken i Norge. Når miljømyndigheter og plan- og bygningsetaten og så videre, når man skal bestemme hvordan vi skal operere, hvilke krav som skal stilles, så er det vanskelig å ta et godt valg når du ikke vet hva status er. Så vi vet at får vi god statistikk og bedre troverdige tall på bygg- og anleggs- eller på anleggsavfallet, så er det lettere også å sette inn gode virkemidler. Jeg tror også at veldig mange entreprenører og byggherrer ikke er bevisst på problemet. Masser er masser. Om du putter i en dalsøk på et jord, eller om du leverer det på et deponi for næringsavfall, eller liksom, ja, det har litt med penger, eller hvor langt skal du kjøre. Det er noe klimatrykk som man må tenke på her også. Jeg vet jo at fra personlig erfaring at mange entreprenører har jo bare fokus på å komme gjennom dagen og få gjort jobben, og ikke kjøre seg ihjel med kostnader samtidig, og prøve å holde huet over vann frem til neste år. Og da tenker de veldig sjelden på det med klimaavtrykk i sin drift, blant annet. Så det er, ja, vi har et stykke igjen når det gjelder bevisstgjøringen på hvilken stor rolle de faktisk har, de som håndterer massen her. Men vi ser de bedriftene som har god oversikt, som vet hvor mye masse de håndterer, hvor de leverer det og hva de gjør med det, de har jo også en god konkurransefordel når de skal prøve å få nye jobber. Det er så moro å komme sist når man skal presentere noe, for da er liksom alle de gode argumentene, alle de gode poengene, de store nyhetene allerede sagt. Så det er så forbaska lite jeg kan komme med nytt av det som SSB og Vegvesen allerede har sagt opp. Så jeg tror ikke jeg har så veldig mer fornuft å snakke om, annet enn at NHP-nettverket trenger hele tiden å snakke med andre nettverk og bli kjent med flere bedrifter og organisasjoner. Så hvis det er noen som har noe de ønsker å snakke om eller være en del av nettverket, så ta kontakt. Ellers så ligger det snakk mye informasjon på byggemiljø.no om det vi allerede har gjort og fått til, og om hva vi driver med. Så jeg tror jeg sier takk der. Tusen takk, Sverre. Bare hold linja, du hold mikrofonen på. Skal vi koble på Naomi her også? Må sende Naomi. Skal vi se, hører du oss, begge to? Ja. Ja, da hører du oss, begge to. Jeg tenkte å ta noen spørsmål da, når det passer seg veldig fint før vi går videre til dagens siste innslag, som en video fra Implenia. Snakker jo mye om statistikk her. Kan du si, Naomi, du nevnte jo litt, kan du si litt mer om hvordan dere jobber opp mot SSB for å forbedre denne statistikken her? Ja, nå sitter vi jo og er i dialog med de som har vårt program som heter LRAP, da, som har vært nevnt noen ganger, og ser litt på både dette med hvordan vi kan eventuelt få inn dette med rapportering av regnmasse. For det ser vi jo at vi har behov for her gjenbruker vi også masse, sant? Det bør det også synliggjøres. Men så er det litt sånn, skal man gjøre det enkelt sånn at man får på plass noe fort, eller skal man for eksempel forsøke å få denne rapporteringen til å ligne mer den avfallsplanen som entreprenøren likevel skal utarbeide, sånn at den på en måte kunne nesten erstattet en avfallsplan, som egentlig hadde vært en bra greie, men da tar det mye mer tid. Og vi er også i en prosess der vi kommer til å se på et nytt system i forhold til det vi har i dag, og da kan det plutselig bli utsatt til dette nye systemet kommer på plass, og da kan det plutselig ta ganske lang tid. Så her ser jeg at vi må, ja, det er ikke landet helt, men vi jobber med det. Vi har hatt et møte opp med Manju for at vi skal på en måte prøve å få dette bedre, og i disse dager så vi skal bare både redusere CO2 og øke gjenbruk, så er vi helt nødt til å se på en bedre måte ha statistikk på hvert enkelt prosjekt, men også på det som vi snakker om, gjerne både områdene som vi er organisert i, holdt jeg på å si, i Vegvesenet, og,
og totalt, sånn at man kan se, dette prosjektet her, har vi veldig mye mer avfall på ett prosjekt, sant? Da kan man gå inn og si at okay, her har dere veldig mye mer enn det som gjennomsnittlig for et sånn type prosjekt, sant? Sånn at man kan presse litt på dette med å redusere avfall. Men i dag så vet vi jo ikke helt hva som den normale mengden å produsere på et avfall, og da det vanskelig å bruke verktøy som sier at okay, vi ønsker å redusere avfall med x antall prosent, for eksempel. Altså, dette her helt hypotetisk tatt ut av luften, men det å synes det virkemidler for å redusere avfall blir veldig vanskelig når man egentlig ikke vet hva man har av avfall fra før, eller å da kunne måle at vi faktisk har vært veldig flinke i dette prosjektet. Så det klart at her det absolutt forbedringer. Og jeg tror nok, jeg veldig enig med Sverre der, at statistikken veldig viktig her. Vi har jo ikke per i dag god nok tall til å gjøre veldig mye statistikk, fordi at måten vi leverer på det gjør det tungvint å behandle det når vi har fått imot tallene. Men samtidig så har vi i hvert fall noe. Men ja, vi på vei til å se litt på hvordan vi kan levere dette da, og gjøre det enklere for oss alle. Sånn at både gjerne entreprenøren kan se hva, når vi leverer i våre systemer, så kan de også få på en måte litt ut av det der, sant? Men ja, det er nok langt frem til vi får noe kjempegodt. Jeg ser nok at kanskje vi må gjøre det enkelt, og jeg ser jo allerede rapporteringen i dag, som jo at når vi rapporterer entreprenøren for å rapportere inn asfalt, så jo det rapportert inn som en avfallsfraksjon, men i realiteten går det meste av det til gjenbruk, og det synliggjøres jo heller ikke da i vår statistikk, sant? Så ja, her det absolutt forbedringspotensial. Sverre, ønsker du å kommentere på det, som sagt? Ja, jeg helt enig. Og vi, altså, jeg tenker at en rapporteringsløsning må være svært enkel. Og det, altså det, der det mulig å få til noe, jeg helt sikker på. For en ting å få de kompetente gigantene som Statens vegvesen og andre som virkelig store, som flinke, altså Skanska, NCC, altså de som virkelig svære på dette, som har compliance-offiserer ansatt. Her har man mulighet til å lage systemer som gode. Vi opererer også med andre enden av skalaen, med Sørensen som har da to graver og tre mann. De har ikke compliance-offiserer ansatt, men de har også masser som de håndterer på god eller dårlig måte, med god eller dårlig oversikt. Og skal vi få en reelt håndtering eller reell statistikk på dette næringsavfallet, så må vi finne et system som også de klarer å rapportere i det minste sånn roughly, så mange kubikk, så mange tonn, levert til slik og slik, så får vi en rapportering på det enkelt. Om det går inn til kommune, om det går til fylkesmann, om det går til SSB direkte, om det går via for eksempel MEF eller noe andre, det vet ikke jeg noen løsning på, men det er greit at dere store går opp veien med hva som er mulig, og så kan vi lage en forenklet versjon som vi kan overføre også til skogen av de små som primært skal flytte masser og ikke er gode på rapportering. Men vi trenger å få med begge deler for å få en reell statistikk her. Så lenge det her definert som et næringsavfall, så må vi ta det på den type alvor også. Veldig bra. Et par mer konkrete spørsmål som jeg har lyst til å sende over allerede nå. Her et spørsmål på EPD. For EPD-krav til asfalt, har dere stilt krav til maksutslipp, altså kilo per CO2-tonn, og hva grenseverdiene? Det går til Naomi. Nei, det ikke stilt per i dag noe krav til maksutslipp på CO2, bare at det skal foreligge. Og så det da i forhold til at, hva skal jeg si, det blir nok ønskelig gjerne for entreprenørene å velge gode utslippsversjoner her, fordi at hos oss det da, for i hvert fall for utførelsesentreprisene, så kan man få bonus for å ha redusert CO2, og dermed så vil jo du da indirekte legge press på at man velger den med lavest. Riktig. Ja. Hva blitt SVVs praksis vedrørende sluttdisponering av både rene og forurensede sålerenskemaskiner fra tunneldriving? Ja, jeg vil ikke si at vi har en etablert praksis. Jeg har jo erfaring med mitt prosjekt som har håndtert bunnrensmasser. Og rene masser jo på like linje som alt annet som kommer ut av tunnelen. Det definert egentlig som næringsavfall. Men næringsavfall kan jo gjenbrukes så lenge det rent og man har risikovurdert dette.
Så det ble brukt, altså det som er rent ble brukt ut fra en risikovurdering, rett og slett. Og så det som er forurenset har vi, i mitt prosjekt har vi sortert, altså søkt med en avfallsbehandling på stedet, sortert det og levert bare den laveste fraksjonen, altså den minste fraksjonen, som er den der man anser at forurensningen sitter da, altså det som er under ca. 2 cm. Det ble levert. Her er det også potensialet som jeg nevnte tidligere for avfallsmottakene og da vaske og få ut kanskje en fraksjon til som er enda lavere. Så her er det jo, så vi har jo ikke noe, det er ikke noe etablert praksis, men dette er for eksempel en eksempel på en mulig måte å avfallsminimere da. Men det er klart at her er det jo også, det handler jo om hvordan det blir forurenset i utgangspunktet også, sant? Altså, det er mange ting her som må jobbes med fremover fra alle parter. Riktig. Et spørsmål om rene jordmasser. Rene jordmasser kan inneholde planter og frø som kan påvirke naturmiljøet og bør derfor registreres og overvåkes. Stemmer ikke dette? Jo, absolutt. Det skal jo, altså når man, vi har i hvert fall rutiner på at dette skal, at dette ikke skal spres. Altså det kommer litt an på hvilken sort det er. Vi har forskjellige bekjempningsmål, for å si det sånn. Men alle anlegg tar i vare dette når de graver. Da skal det registreres på forhånd, og det skal enten fjernes da, enten du da også sikres på en god måte, enten at du da graver det ned, eller at du må levere det, eller sånn som i dag så kommer det en ny mulighet for å enten varmebehandle det på stedet, så at man i forkant varmebehandler planten og tar livet av den før man begynner å grave, sant? Da trenger man litt tid. Det må gjerne skje opp i et år eller to, eller kanskje tre før. Men man kan også, man har alternativer i dag som man kan levere inn jorden direkte til varmebehandling. Det går nok kanskje ikke hvis man har ekstremt mye mengder som kommer samtidig, fordi anleggene vi har i dag er nok ikke gjerne tilpasset enorme mengder. Men jeg håper vi får flere sånne anlegg på plass, for da kan de faktisk behandles og bare gå tilbake igjen til rene til bruk. Men det er klart, vi har jo hatt hendelser på vårt anlegg der vi har hatt sammenblanding, og da har disse områdene, så har vi noen ganger, så må jo på en måte ting bare deponeres, men vi har også prøvd oss på dette å behandle det lokalt, altså der det har hendelsene skjedd, så gjør man dette inn, og så varmebehandler man det, altså overvåker det i x antall år for å se om det vokser opp noe, og så blir det behandlet på stedet da. Men det er jo klart at det er, her må man vurdere, for man har jo heller ikke lov å spre det, så hvis man tar det på et sted, kom og legger det på et nytt sted det ikke var, så er dette egentlig ikke på en måte greit. Da må man jo vurdere om det lar seg gjøre. Sant? Det kan være en bedre metode det også, men det er sånn som man må nesten risikovurdere hvert tilfelle. Skyter inn en ting, kommentar? Ja, vær så god. Ja, der også er det samme, det parallelle problem som det vi sier på rene masser også. På fremmede arter så er kunnskapen og kompetansen der ute, både hos, altså igjen, Statens vegvesen er jo de største proffene her, mens oppdragsgiverne rundt ellers i landet kan jo være alltid fra privatpersoner til kommuner til hvem som helst, private bedrifter også, og entreprenøren som skal flytte masser og gjøre en jobb, er ikke nødvendigvis en som har høy kompetanse på hvilke arter som er uønska og hvilke risiko man har med der, så vi holder jo akkurat nå på å starte opp med litt sånn basic kunnskapsøking hos våre medlemmer i MEF på hva er risikoen og hva må du tenke på og hva slags vurdering må det være. Og i forlengelsen av det går jeg og tenker, vi har nå etter hvert kommet fram til at vi trenger en miljø, du må gjennomføre en miljøkartlegging av et bygg før du skal rive det. Du må ta en miljøsaneringsbeskrivelse som sier at dette er de farlige materialene som skal vekk. Så kan du begynne å rive. Og det kanskje ligger i tråden at det kanskje burde være en sånn, den type kartlegging av alle typer prosjekter hvor du risikerer å flytte fremmede arter fra et sted til et annet, så måtte det gjennomføres en kartlegging først. Mm. Det er kanskje noe dere har rutine på i Vegvesen, men jeg vet at det er ikke rutine i veldig mange andre steder i landet. Nei. Nei, bare kommentar til det. For først så ser vi også på å få dette inn i avfallsstatistikken også, for vi ser jo at i dag ble det lagt inn under forurensete masser, så det er jo gunstig for oss å ikke vite hvor mye vi har av hva.
Det andre er jo at vi har jo rutiner på at dette er en ting som blir kartlagt i prosjektering og gjerne i reguleringsplanfasen også, sant? For å på en måte se hva mengder vi har for den kostnadsdrivende sak. Og så har vi også i flere kontrakter krav om at dette skal registreres på nytt igjen i byggefasen, fordi at man har jo arter som sprer seg veldig raskt i løpet av en sesong. Parkslig knep for eksempel kan jo øke med en meter i diameter per sesong, sant? Sånn at man får et avvik her som man må ivareta også da. Og plutselig så har det vært en nabo og dumpet noe et eller annet sted, så har man fått en ny. Men det er klart, det er en utfordring med de som på en måte ikke kan dette. Og sånn som svartelistede arter skal jo da egentlig registreres i nasjonale baser som naturbase etc. Og så har man for forurensede masser, så skal jo det ting som blir liggende skal jo registreres inn i grunnforurensningsbasen. Og den skal man også kunne, begge de basene skal man kunne gå inn og også få en oversikt over kjente forekomster. Og så må man selv vurdere hvor er det risiko for at det er forurensede masser eller infiserte masser selv, sant, utover det. Ja, det er bra. Et spørsmål til før vi går videre i programmet, og det går mot Europa. Hvordan det her defineres, hvordan man definerer rene masser i Europa, og er det en skjeling mot Europa for å lære av statistikkhåndtering, eller sliter de med noen av de samme utfordringene som det vi gjør? Ja, jeg må bare si at jeg ikke helt tør å svare på hva vi sliter med her og der, men det er jo en ny problematikk som vi er nødt til å se på, og det er jo i forhold til dette med plast. I dag er ikke det inne i normverdien i forurensning, altså det er jo forurensningsloven som gir oss normverdien som sier noe om det er rent eller ikke. Den inneholder jo ikke for eksempel mikroplast eller annen plast som en grenseverdi, så det er jo ting som i dag er ukjent for både oss og sannsynligvis da, ellers i Europa. Nei, jeg vet heller ikke så veldig mye om hva som skjer i Europa. Jeg vet at vi hadde møte med Miljødirektoratet om akkurat det med masser skulle være en del av, som definert som næringsavfall, og de presiserte at fra juli 2019 så tok EU vekk et unntak, så de mener at, jeg mener, husk at masse nå er en del av total- eller anleggsstatistikken også i Europa. Men nå sitter jeg liksom og satser på at jeg husker riktig det som er sagt, så det er kanskje litt fælt å åpne munn. Nei, det er fint. Da tenker jeg vi går videre i programmet. Det siste innslaget, og det kommer fra Implenia i videoform, så skal vi se om vi får til det. Vi jobber med saken. Vi ser det. Det var problemet som det går. Håper vi.
Nei, da gikk ikke, men den videoen skal vi få delt. Det lover vi, så den skal vi gjort tilgjengelig. Det funket i går, men det er ikke alltid teknologien er med oss. Så dere skal få link til den videoen. Et avslutningsspørsmål. Sverre og Naomi, dere med oss fortsatt? Det er vi. Ja. Det er litt overordnet. Hvor dere mener er de beste tiltakene for å redusere anleggsavfall, hvis den skjer bort fra massa? Ja, hva går det svar? Nei, det er bevissthet og kunnskap da, for det første. Det må jo være de må jo skjønne hva de produserer. Det blir samme som hvordan redusere restavfallet fra husholdningen også. Hver og en som lager avfall må jo bli bevisst på hva man lager og hvorfor og hva man kan gjøre for å redusere det. Eller at man har et ansvar for å redusere det. Så jeg mener enhver som bygger en vei eller bygger et anlegg må jo være bevisst på at det ikke er greit å produsere mest mulig avfall. Når du får den bevisstheten oppe der, så kommer samtidig gjerne også kompetansen om hvordan sortere bedre. Og klart, myndighetskrav er alltid bra. Du skal ikke undergrave et forbud eller et påbud fra myndigheten heller. Du skal kildesortere så og så mye, og det skal gå videre til materialinnvinning. Da, klart, da har man, det hjelper. Naomi? Ja, jeg tenker jo, jeg er helt enig her, man må jo først være bevisstgjøre, så må man kanskje ha litt dette med statistikk som vi snakker om. Men det kommer også inn på dette med planlegging, for vi må planlegge, hvis vi vet at vi skal rive en konstruksjon, så må man tidlig nok ha gått inn og sett denne konstruksjonen, ha den kvalitet som kan gjenbrukes, er den ren som kan gjenbrukes, og kanskje legge føringer på entreprenørene våre, rett og slett, at vi tvinger dem litt til at vi ser at her er det potensial på å gjenbruke denne på et eller annet vis, og vi har tenkt at dette er gjennomførbart. Så det er jo klart at det er noe vi kan bruke som virkemidler. Men jeg tror også at i dag med dette med fokuset vi får i dag med både sirkulær økonomi, bærekraft og klimareduksjon, så tror jeg også at dette verktøyet som vi har begynt å ta i bruk, som er livssyklusanalyser som vi gjør, vil også bevisstgjøre både oss og produsentene våre i forhold til at vi krever at dette skal være materialer som har lave utslipp, som skal ha lenger i levetid. Sant? Og det krever at vi får en produksjon av materialer som ikke lenger bare skal vare, sånn at vi skal kjøpe fort og skal kjøpe nye. For det er jo litt sånn samfunnet er i dag, at det er bruk og kast. Og jeg tror nok at i dag, så krever, når vi begynner å kreve ting, så blir det sakte men sikkert endret, og man får mindre bruk og kast. Og det må vi også tenke i anleggsnæringen, at vi blir flinkere og bestiller riktig, sånn at vi får riktig bruk. Sant? At ikke det er så lett. Og det er jo kanskje akkurat det som vi snakker om over, at det er alt for billig for oss å kaste ting. I dag er det generelt alt for dyrt å reparere, billigere å bygge nytt. Det er nesten billigere å bygge ny vei enn en gammel vei kanskje i enkelte tilfeller, sant? Eller forbedre den som er veien som er der. Sånn at det er jo ikke bare vi i bransjen som har endret oss. Men hele samfunnet må endre seg, og det må komme noen krav også ovenifra. Vi har allerede begynt endringen, både vi og entreprenørene, på å bli bedre. Men vi har jo et stykke å gå. Og der er det dette med planlegging å være bevisst, og få lov til å ha råd til å bruke tid på det. Yes, da kan du gjøre meg til presenter, så skal jeg ta opp min presentasjon her. Din presentasjon som du skal. Nei, bare ta nok du.
Flott. Tusen hjertelig takk til alle som har vært med å bidra. Vi beklager, det har vært en del tekniske utfordringer. Den videoen fra innledningen vil jeg absolutt anbefale dere å se på. Kjempeinteressant. Dere skal få tilsendt link til den ganske kjapt. Dette har vært veldig interessant, og vi får stadig spørsmål og henvendelser både rundt nettverket og også rundt denne tematikken. Og jeg tror at vi har jo hatt et nettverk her som vi har vært veldig fokusert på det med klimagassfotavtrykk, men det er tydelig at også det her med avfall er et veldig, veldig viktig tema for bransjen, og jeg er helt sikker på at vi kommer til å besøke det her flere ganger også i løpet av neste år. Og som jeg nevner, så tenker jeg at vi begynner allerede i januar med å se litt på det vi ikke fikk drøftet i dag, nemlig hvordan Sequel håndterer avfall. Så der vil det komme litt mer informasjon når vi har fått satt opp det. Avslutte med å si det samme som jeg sa innledningsvis. Send oss gjerne en bekreftelse på at dere ønsker å være med i dette nettverket videre. Legg gjerne med en fakturaadresse og gi beskjed om hvem dere ønsker skal stå på en e-postliste. Jeg har bare under møtet her fått mange e-poster fra både gamle og nye medlemmer. Det vil gå ut mer informasjon om nettverket også i løpet av november, så da vil dere få en litt mer detaljer rundt det også. Men for dere som allerede vet at dere ønsker å være med på her videre, gi gjerne beskjed. Det gir litt mer forutsigbarhet for oss som jobber med å administrere det. Og ikke minst, veldig viktig, kom med innspill til hva vi skal drøfte neste semester. Igjen, det kommer mange forslag på det. Fortsett å få dem inn til meg, så skal vi se om vi kan få på en temadag på dette her. Jeg håper jo at vi skal få møttes fysisk snart. Som alle andre så begynner vi å bli lei av covid. Men inntil videre så er jo web løsningen vår, dessverre. Så håper vi at vi får kontroll på situasjonen ganske snart, slik at vi kan begynne med de fysiske nettverkmøtene, for de er tross alt artigst. Men jeg håper også at den webløsningen her er tilfredsstillende inntil videre. Det er i hvert fall en slags sånn liten faglig input inntil vi får til å ha de klassiske møtene våre. Husk også neste møte, 8. november, som vil fokusere på Carbon Capture and Storage og betong. Og husk at oppstarten på det møtet er klokka 12. Og som alltid, så ta gjerne kontakt hvis dere har spørsmål. Send meg en e-post eller bare ring, så skal jeg prøve å hjelpe dere så godt jeg kan med å svare opp. Og har dere noen spørsmål til temaet i dag, ting dere kommer på i etterkant, send meg gjerne de spørsmålene også, så kan vi drøfte dem ved neste anledning. Så da sier jeg bare tusen hjertelig takk til Sverre og Naomi og Manju, som har vært med å bidra her i dag. Og så tusen takk til Implenia. Deres presentasjon skal bli delt. Så ønsker jeg alle sammen en fin dag, og så snakkes vi om 13 dager den 18. november. Takk for det. Ha det. Takk for det. Ha det godt.